En eller to, tipper jeg. Og hvis det kommer fler, så vil det kanskje forsvinne noen ut. Så det én til to spillere, tenker jeg. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertlo Steen Sarpsborg. Da er vi i gang! Ja. Thomas, vi skal snakke overganger, vi skal snakke spillere inn, spillere ut. Det er som den tida på året. Det er deilig. Ja, det er deilig på en måte. Samtidig så vi hadde jo håpa på enda større kontinuitet i troppen. Men dynamikken i fotball, den moderne fotballen har blitt sånn nå at det er spillere inn, spillere ut hele tida. Prøve å være i forkant og prøve å være god på det. Og det har vi tenkt å være dette vinduet her også. Før vi kommer til akkurat det, da, spillere inn og spillere ut, så må vi ta en fot i bakken. 15 kamper, 19 poeng. Vi ligger der vi ligger. Hva er dommen? Nei, dommen er at vi har spilt mye god offensiv fotball. Vi har skåret nest mest i Eliteserien. Og det var en målsetning før sesongen at vi skulle skåre mer mål, være mer offensive i tilnærminga vår. Og det har vi klart. Poengmessig så er vi ikke fornøyde. Ikke i det hele tatt, det er litt drøyt å si. Men vi føler at vi burde hatt litt mer poeng enn det vi har. Og den kvaliteten som er både på trener- og ledersida og på spillersida, tilsier at vi egentlig skal ha mer poeng enn det vi har også. Jeg har vært der i dette tiende sesongen. Jeg vil nå si at 17-laget var det beste laget vi har hatt. Og dette, utover det så vil jeg si at denne troppen vi har nå, er kanskje den nest beste troppen vi har hatt. Og vi forventer mer av oss sjæl, rett og slett. De fleste lag i Eliteserien som har fått litt dårligere betalt enn de ønsker, de vil sikkert si det samme som oss. Men vi føler vi har fått litt dårlig betalt. Litt uheldig med noen dommeravgjørelser. Litt uheldig med utnyttelse av sjansene våre osv. Så har vi vært noe prega av skade, vi også. Men det er mange andre lag som er også. Men vi har hatt litt randstang ut i våres. Men vi har skåret mye mål. Begeistra publikummet vårt, men vi må ta mer poeng i høst. Det er målsettingen. Etter 10 kamper, så det er da 5 kamper siden, lå vi der vi lå. Vi følte vel sjøl at vi hadde et heng der på noe som kunne bli veldig, veldig kult. Siden det hadde blitt 4 tap og 1 seier. Nå kontra da, har det endra litt dynamikken her på bruket òg? Nei, i utgangspunktet ikke. Det er, altså, vi er jeg pleier ikke å være sånn som tenker så mye på det som har vært. Altså, men det kan nok stemme at det har vært 4 tap. Men jeg kan i hvert fall tenke tilbake på kampen at hva skal jeg si for noe? Man blir jo egentlig bare ledd av når jeg sier det jeg sier, men jeg sier det likevel. For det tåler å bli ledd av. Det er 2 kamper i år jeg føler at vi har gått av banen med hvor vi har fortjent det og ikke ta full pott. Det var Viking her i serieåpninga, og det var Lillestrøm borte. Utover det så føler jeg at vi har vært full på høyde og kanskje bedre enn motstanderne våre i kampen. Så jeg syns vi ikke har vært gode nok. Dette er ikke snakk om uflaks, men vi ikke har vært gode nok til å tippe de kampene. Vi har vært like gode eller bedre motstandere i vår favør. Og det er ikke sånn i fotball. Det er ikke sånn at du sitter og venter på at du skal få marginer. Marginer er noe du tar i fotball, og det er noe vi må bli bedre på i høst. Og faktisk omsette de kampene hvor vi er bedre enn motstandere, eller like bra, til å ende med poeng på kontoen vår. Og vi har, som du sier, 19 poeng halvspilt, og vi burde hatt i hvert fall en 4-25, slik vi ser det. Og det er, som sagt, vi skylder ikke på noen andre enn oss sjøl. Vi skal ta mer enn 25 poeng i høstsesongen. Vi tar det siste først. Jonathan Lindstedt, han er blitt solgt til CSKA Sofia. Har skjønt at det har vært lange forhandlinger der. Sånn. Kan du dras litt gjennom hvordan det egentlig er? Det første budet kontra nå, hvor mye har man klart å få heve det? I hvert fall prosentvis, da. Og hvorfor har det endt opp sånn? Altså, utgangspunktet vårt var at vi skulle prøve å forlenge med Lindstedt. Det har vi jobba med og holdt på med i noen måneder. Nå er det sånn at Jonathan fikk en veldig fin mulighet til å reise til utlandet. Spesielt økonomisk, uten at jeg skal brette ut noe mer om det. Han ville ut og prøve seg ute, og skjønner det. Han blir 27 år gammel, og det kan hende at dette her begynner å bli de siste mulighetene han får til det. Vi hadde håpa, som sagt, at den skulle bli. Forhandlingene har vært lange. Vi har hele tida vært innstilt på at han skulle være her ut sesongen. Men når det blei såpass bra som det blei, det er nok økt både 100, 200, 300, 400, 500% tilbudet før vi aksepterte det. Og det har blitt en bra deal for klubben. Og vi skal forsterke oss for de pengene i sommervinduet. Og det er sånn dynamikken er for en klubb som Sarpsborg. Sikkert sagt 100 ganger mens jeg har vært sportssjef her, at
Vi må akseptere hvor vi i næringskjeden, og så det faktisk sånn dynamikken hos de fleste klubbene i fotball-Europa. At det kommer større tilbud og større klubber på banen som kan tilby spillerne bedre kontrakter, og det utgående kontrakter, så må man faktisk forholde seg til det. Og vi i utgangspunktet så har vi jo sagt at han kunne gjerne gått bossmann for overvåler, for vi henter 90% av de spillerne vi henter til klubben, henter vi på bossmann selv, og da må vi akseptere at noen går bossmann ut. Og så det, som jeg har sagt før, selv om vi elsker Sarpsborg, vi elsker Sarpsborg stadion, og vi er glad i klubben, så det faktisk sånn at det andre steder i fotball-Europa det går an å trives også, så vi må ha aksept for det. I media så kan man lese om summer fra 5 til 7 millioner. Jeg vet ikke om du vil touche inn på hva som stemmer og ikke, men når man skal gjøre en overgang ute i Europa da, så det veldig vanlig at salget kommer med betalinger fra klubb i rater til oss. Hvordan ser det ut her sånn? Nei, jeg vil selvfølgelig ikke si noe om innholdet på summer og sånn. Det jeg kan si at vi har klart å få til en deal hvor vi får alle pengene på en gang nå i august, og det vi veldig fornøyd med, og det gjør oss kapable til at vi kan forsterke oss i noen grad nå i sommer. Da kan vi gå inn på det da. Dem som vi har signert. Vi kan begynne med Viktor Torp. Han kan få presentere seg selv. Bare se den videoen her. Tilbage til Torp, og det glimrende lavet, og så der udlignet. Godt lavet, et lille tunnel først, og så venstrebenet, der lyner af en spiller, der er i kanonudvikling. Victor Torp, der er det 2-0 for Fredericia. Jamen, jeg synes, Sarpsborg har præsenteret mig for et spændende projekt. Og jeg synes, der er nogle rigtig ambitiøse folk i klubben, som jeg har fået et godt indtryk af. Og så synes jeg bare, at klubben spiller noget fodbold, som jeg kan se mig være en del af. Og så føler jeg, at jeg her i Sarpsborg kan tage det næste skridt i min udvikling og i min karriere. For dem fansen, som lurer, hvem er Viktor Torp som fodboldspiller? Jamen, jeg er en spiller, der godt kan lide at have bolden med fødderne, godt kan lide at linke op med mine medspillere og kombinere med dem. Og ja, så kan jeg godt lide at komme frem på banen og være med i det offensive spil omkring assist og mål. Du har signeret en aftale med Sarpsborg frem til ut juli i 2025. Hvad er dine ambitioner i klubben? Jamen, først og fremmest så glæder jeg mig bare til at komme i gang og møde alle folkene og alle mine nye medspillere, så håber jeg kan på banen forvise mine kvaliteter, så jeg kan være med til at hjælpe holdet mod en masse gode resultater, og ja, det er egentlig det, jeg håber på. Hvor på banen liker du bedst at spille? Jamen, jeg kan bedst lide at spille inde centralt på banen, om det så lige er ja, 10 eller 8, vil jeg nok sige, af dem, jeg har spillet mest, og dem, der hvor jeg føler mig bedst tilpas. Men jeg føler mig meget fleksibel og føler, at jeg kan spille en del pladser, men det er klart inde i centralt i banen, jeg føler mig bedst tilpas. Viktor kommer til Sarpsborg fra FC Midtjylland, vært i Belgia, gjorde det veldig, veldig bra i Lyngby siste sesong. Hva slags spiller der sånn? Nei, det jo en litt Lindseth-spiller over han, det er det. Altså, han er en god offensiv spiller, kan både spille sentral, som Jonathan også kunne gjøre, men er vel antageligvis best i tieren, eller som en kant som kommer innover i banen. Målfarlig, kjempebra dødballfot, fotballsmart spiller. Vi mener jo at potensialet i Viktor er veldig høyt, og vi tror at han skal bli en profil på dette laget allerede nå i høst, så veldig spennende å følge hans inntreden i laget fra, ja, det blir ikke neste serierunde, men neste runde der igjen. Han har fått vært der nå og trent med laget i, ja, hvor er vi i måneden da? Ja, det er vel en 4 ukers tid, tenker jeg. Han har vært der, ja.
Det er vel en positiv greie at han har blitt kjent med både klubb og spillestil og lagkamerat allerede? Ja, definitivt. Og han har glidd veldig godt inn i gruppa, både utenfor banen, men også på banen. Han passer måten vi spiller på og har gjort det veldig bra på treningen her. Så vi gleder oss veldig til at han skal på banen og prestere. Offensiv midtbanespiller der, en annen som er tilbake som mange sikkert nesten har glemt litt, det er Boubacar Konté. Ja. Han har det med å slå tilbake, for han kommer tilbake og begeistre. Nå virker det som at Boba har knekt noen flere koder. Ja, så skal vi vite det at før Boba reiste fra sist, så spilte han klink fast på et jervlag som holdt på å rykke opp til Eliteserien det året. Altså, vi må ikke glemme det, så han allerede da var i ferd med å knekke koden. Så han har hatt det tøft i Portugal, det har han hatt. Men det virker som at han har knekt et par koder til i forhold til det å være seriøs og det å være målrettet i hva han ønsker. Og potensial og talent der har det aldri vært noe tvil om. Og til nå på treningene, siden han kom tilbake, har han vært helt lysende. Så det blir veldig spennende å se. Han blir sakte, men sikkert integrert i kjernetroppen som får spilletid på dette laget. Det blir med Boba, sky is the limit. Gustav Mogensen, varmt velkommen til Sarpsborg. Mange takk. Hvem er du? Jeg heter Gustav Mogensen, og jeg kommer fra Brentford. Jeg 21 år, og så jeg angriper. For fansen som skal se deg i aksjon når den tid kommer, hva slags angrepstype er du? Jamen, jeg er en stor angriper. Jeg kan løpe dypt, jeg kan holde på bollen, og så en god avslutter. Hvorfor valgte du å komme til Sarpsborg? Jeg forventer god fodbold, offensiv fodbold. Jeg har hørt rigtig mange gode ting. Jeg har set highlights fra kampene, så det ser rigtig godt ud, og jeg glæder mig til at være en del af det. Hvilke ambitioner har du som spiller? Jeg har store ambitioner. Jeg vil score mål her for Sarpsborg, og jeg vil score rigtig mange mål. Jeg vil få gode placeringer som holdet, og så være en del af en stor klub. Nå fikk vi se Gustav Mogensen presentere seg selv der sånn. En dansk spiss fra Brentford. Når han klar, og hva kan vi forvente oss? Nei, som vi sa når vi signerte Gustav, så tror jeg vi skal være veldig tålmodige. Vi har klart at han har vært igjennom en alvorlig skade. Så å si når han er klar, det vil jeg ikke legge noe press på i det hele tatt, men at han er på banen her i løpet av høsten, det er jeg ganske sikker på. Og en måned eller to kanskje, og vi håper jo, eller vi vet jo at det potensialet Gustav besitter er topp eliteserie. Og kanskje en ny Patrick Mortensen her, som vi forhåpentligvis får mye glede av. Han er ung fortsatt, og vi må bare stabilisere fysikken hans. Han jobber knallhardt med vårt eminente støtteapparat, og kommer nok til å komme på banen i løpet av tidlig høst her. Så sier du kanskje en ny Patrick Mortensen, men samtidig så sier du vi må være tålmodige. Kanskje det er greit å understreke akkurat det? Ja, det er greit det. Altså, de gutta der er vant til å leve under noe press. Altså, det må de tåle. Men husk første året til Patrick her også. Han sleit litt med skade han også, så det er sånn det er. Men et visst press må de gutta tåle. De har vært kling fast på landslaget sine opp gjennom tida. Det er et mye tøffere klima i dansk fotball enn dere er i norsk fotball. Altså, de er vant til å leve under det. De har vært i store klubber, og de såpass står det.
Boba, Torp, Mogensen har kommet inn. Vi har forynget oss. Man gjør jo det. Simen har stått i mål. Skipper ble hentet før sesongen. Det har blitt litt yngre. Nå har klubben sagt at midler fra Linseth-salget, det skal i hvert fall kunne gå til å forsterke den troppen vi allerede har. Hva ser vi etter? Ja, vi ser etter gode fotballspillere som passer inn i stilen til Billborn og Co. Det er ferdighetsspillere som skjønner fotball, som skjønner å bevege seg i motsatt retning av de andre og så videre. Så vi ser etter offensive spillere. Det gjør vi. Det er der vi er. Altså, vi vil fremover i banen, vi vil angripe mer og så videre, så det er men vi ser også det å kunne tilegne oss spillere nå på sommeren som er her over lengre tid, for vi har en del utgående kontrakter etter sesongen, så hvis vi klarer å finne de casene som skal være med inn og ta posisjoner her i laget neste år, så tar vi og signerer dem nå, så da vil det bli en veldig tøff konkurransesituasjon fremover her. Vi snakker tirsdag nå, vinduet har for så vidt ikke åpnet offisielt enda, men hvor nære er man å kunne få noe på plass? Nei, det jeg kan si er at vi er i dialog med ikke en rekke gode spillere, men en par, tre, fire gode spillere. Ikke sikkert at vi får noen av de, men det er tidlig vindu. Vi har en drøy måned på oss til å finne ut av hva vi trenger, og så kan det hende at behovet også forandrer seg i løpet av den måneden der. Så at det kommer noen spillere her i løpet av denne uka her, det tviler jeg veldig på. I løpet av neste uke kanskje, men i løpet av starten av august måned, kanskje før midten av august, så er nok en spiller eller to på plass. Og det er en eller to, kanskje tre man sikter seg inn på, eller? Ja, en eller to tipper jeg, og hvis det kommer flere, så vil det kanskje forsvinne noen ut. Så det er en til to spillere, tenker jeg. Man har jo en utenlandskvot her som teller det han gjør. Har man sett noe på spillere ut, eller det blir vanskelig å gå inn på enkeltland selvfølgelig, men hvordan er dynamikken der? Altså, vi er jo der at det er jo de afrikanske spillerne våre sånn i utgangspunktet vi hele tiden ser på en dynamikk rundt, for at de skal kunne ta de neste stegene. Boba kommer til å være integrert veldig tett på laget. Mubarak dessverre har blitt satt litt tilbake fra den alvorlige skaden han fikk, brukte lang tid for å komme seg tilbake, er vel ikke helt kommet seg 100% tilbake enda, så han trenger høsten her på å trene med oss og spille 3. divisjon for å komme seg helt tilbake. Dessverre så datt et år ut av bare sånn med et fingerknips på Briskeby i fjor høst, så sånn er det. Laura og Amadou må spille på et høyere nivå enn det vi kan tilby dem, så de leiter vi etter utlånsarenaer til, og det vi er i dialog med flere klubber og regner med at de kommer til å spille på et høyt nivå, men ikke i Sarpsborg i høst. Men det betyr jo ikke at man skal kvitte seg med spillerne av den grunn? Nei, ikke det hele tatt. De skal være på utlån for å komme tilbake her og konkurrere neste år. Bra, Thomas. Jeg tror vi sier stopp der, så får vi ta Lillestrøm på søndag. Det har vi tenkt å gjøre. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertelo Steen Sarpsborg,